får ikke ferskere, altså. Det sashimi klart å spise. Jeg venter litt, da. Åja! Ja! Det da. Hvis ikke er det bare liksom rå fisk. Nå er det... Nå må du kanskje ut av det her. Nei. Åh! Det handler om å ha det bra. Det handler om å ha det bra. At den kommer til å lekke litt, så det har vært med. Dette er så bra forberedt. Den er du blandet i, ferdig blandet... Wasabi? Wasabi, da. Sinnssykt bra. Jeg tar egentlig å ta igjen en sånn først, så renser galen. Ikke sant? Nei! Ikke verst det.